Arkivverket er som en sånn krybbe for kunstig intelligens. Jeg vet ikke om folk har forstått det nå, men det er virkelig det. Så når folk starter å forstå det, så blir det så kommer det til å ta. Jeg jobber i KI-teamet, så jeg jobber med kunstig intelligens. Det er ingen andre som gjør akkurat det vi gjør med kunstig intelligens på historiske data og historiske dokumenter i verden, eller ja, av det vi vet. Ja, det er vanskelig. Det er vanskelig det vi gjør, men vi ser ikke på dette som er vanskelig på den negative siden. Vi ser på dette som en utfordring. Det er en spennende utfordring. Men det spennende her er teknologiene vi jobber med. Mye nytt. Gamle systemer skal ut, nye skal inn, nye tankeganger, nye prosesser og arkitekturer. Da. Vi har lyd, video, bilder, skandokumenter, altså vi har masse. Vi bruker nesten mest avansert algoritm i verden for å implementere over de historiske materialene, så vi skal utvikle oss veldig fort, og vi skal lære mye. Og et veldig spennende fagområde i Arkivverket. Vi har utrolig mye data, og vi har mange spennende utfordringer og et viktig samfunnsoppdrag. Vi jobber mest med tekst, det skal være tekstdokumenter og bilder, og det vi gjør på KI-teamet er å hjelpe til å digitalisere det ved bruk av kunstig intelligens. Da. Så vi tester forskermetoder og tar metoden innenfor kunstig intelligens og prøver å hjelpe til med å digitalisere disse materialene. Hei, jeg heter Øyvind og er direktør for innovasjon i Arkivverket. Har du lyst til å jobbe sammen med disse flinke folka og fokusere på digitalisering og teknologi? Da håper jeg du tar kontakt.